Åh, hei! Jeg så deg ikke der! Filleren! Har du en Facebook-side? Gå ned i beskrivelsen og klikk på linken der hvor Facebook-sida mi er! Hjertelig velkommen tilbake til Mikkel, mitt navn er Norvin, og i dag så skal jeg svare, endelig så skal jeg svare på spørsmålene dere stilte meg for to uker siden, akkurat nøyaktig to uker siden, så la ut en video på om dere kan stille meg spørsmål til en Q&A-video jeg skal ha, og da nådde vi 500 subscribers. Det er sinnssykt om sitt tusen hjertelig takk. Akkurat nå så er vi rundt på 607 abonnenter, som vil si at jeg har vokst 107 abonnenter på to uker, og det er fantastisk. Det er helt sinnssykt at vi skal vokse så fort. Vi, rett og slett, vi blir som et bånd, altså, vi blir som et bånd. Så det går ikke an å bryte, for vi vokser så fort. Vi blir bare større og større, og båndet blir bare større og større. Så det synes jeg er superkult, altså, at det vokser så fort. Det synes jeg er virkelig kjekt. Jeg har også en pågående giveaway på kanalen min, så du må gå ned i beskrivelsen, klikk på den giveaway-linken der, og så melder jeg på. For da kan du vinne din egen Minecraft-bruker, og vinneren trekkes neste mandag, eller mandagen som kommer nå, 8. juni. Men da går vi over til spørsmålene. Aksess spør, hvorfor ville du starte med YouTube? Og jeg ville starte med YouTube, på grunn av at jeg hadde veldig mye fritid. Jeg hadde egentlig ikke så veldig mye å gjøre når jeg satt hjem alene. Det blir veldig mye spilling, men jeg er også veldig glad i å lage underholdning for yngre og eldre mennesker. Jeg er også veldig glad i å komme i kontakt. Jeg er veldig glad i å jobbe med mennesker, rett og slett. Så YouTube var egentlig tingen for meg. Det synes jeg er noe som kunne passe meg perfekt, siden jeg var veldig interessert i film og video og bilder og lyd og sånt der. Det var ganske mye yngre, og jeg fant det her, og jeg fant at dette var midt i blinken for meg. Og det her er en vei som jeg har vanskeligst å gå og bli som en ganske stor hobby som meg. Det tror jeg blir virkelig kult, altså, hvis det går og fyller seg. Så det, nei, det synes jeg er kult, altså, det synes jeg er kult. Claire Krassor spør, hva er oppskriften på å se så bra ut? Jeg skulle egentlig ha sagt bra spørsmål nå, men det er egentlig en ganske dum spørsmål da, for jeg har ingen anelse. Så, nei, du får søke på noen sånne YouTube-tutorials på hvordan det ser bra ut. Det aner jeg absolutt ikke, altså. Det aner jeg ikke. Ingrid Bonde slash Batman Starred spør. Q&A, kommer det en sette video snart? PS, fortsatt med det bra arbeidet. Tusen hjertelig takk, først og fremst. Det kommer en sette video på når jeg har rundet 1000 subscribers. Speedroll om jeg gjør det på 1000, om jeg gjør det om 100 år, eller 200 år. Men uansett, når jeg når 1000 subscribers, så skal jeg ha en sette video, pluss at jeg skal ha en stream. Så dere får hjelpe meg med å komme til 1000 abonnenter. Det har vært kult, altså. Tue MC Norsk Underholdning spør, kan du ha sette video, og hva bruker du håret? Sette video svarte akkurat på, og hva jeg bruker i håret. Jeg bruker en bryllkrim, ganske bra hårsle. Dette var den første hårslen som kom til Norge i 1928, så det er ganske kult. Og så bruker jeg en spansk hårsle som heter Ligon Guerrei Menaven Serdi Pimpeñero. Et eller annet, noe sånt her ser det ut. Ja. Den er faktisk overraskende bra. Vramix spør, Q&A, hva du bruker i håret, og kan du lage en video fra Warlords på Hypixel? Jeg svarte nettopp hva jeg brukte i håret, og jeg har ikke prøvd ut Warlords på Hypixel, så det er noe jeg definitivt skal prøve ut. Så vi får se, jeg skal prøve det ut først, og se om det er noe jeg kan spille eller ikke. Så vi får se, jeg tror kanskje det kommer på kanalen, altså, det tror jeg. Så absolutt. Helle Dussan spør, hvem inspirerte deg til å begynne med YouTube? Og hvem som inspirerte meg med å begynne med YouTube, det er faktisk... Egentlig... Det var ingen som egentlig inspirerte meg på en måte med å begynne med YouTube. Det er egentlig fordi at jeg har vært veldig opptatt av video og film, og lyd, og bilder, og hele pakka der. Veldig interessert i data også, sånn å bygge datamaskinen, finne ut hva som er feil, og fikse PC-en til folk og sånn, og hjelpe på en måte andre da. Det er det som er egentlig på en måte mitt motto, å hjelpe andre. Det synes jeg er et veldig fint budskap å ha med.
Og det som kom på en måte som, litt som en sånn inspirasjon da, det var egentlig på at det her passet noe i blinde for meg når jeg først prøvde ut. Og da tenkte jeg egentlig, ja, det her var egentlig supert, veldig bra idé. Så jeg har egentlig ikke så veldig bra svar på det, så beklager for det altså. Men kanskje jeg blir en inspirasjon for noen en gang. Det har vært kult, det har vært veldig kult. TapP Gamer spør, hva slags recording-program bruker du? Og jeg bruker DX Story når jeg spiller Minecraft, og Shadowplay når jeg spiller for eksempel GTA. Fraxi Norsk Gaming Spill spør, spill nord-skrekkspill. Jeg tror jeg egentlig spill noen sett spill, og det skal jeg så absolutt gjøre. Jeg tenkte å legge ut en Five Nights at Freddy's video. For litt stund tilbake, den kom i kanaltrilleren min, hvis jeg har skjedd den. Men det var noe som skjedde med lydfiler, sånn at halvparten av lydfiler ble ødelagt, så det var egentlig bare kastet videoen, så jeg skjønte egentlig ikke hvordan det kanskje var noe rendesettinger, eksportsettinger som har gått feil. Jeg har egentlig ingen anelse, men det skal komme strekspill, det skal jeg love. Og har du noen forslag på til noen strekspill, så må du kommentere det i kommentarfeltet. The Fish spør, har du noen andre hobbyer utenom YouTube? Ja, det har jeg. Jeg har spilt fotball hele tiden barnehagen. Men i to år så slet jeg med skader som gjorde at jeg ikke kunne spille noe mer. Jeg ble veldig mye baksnakket av kompisene mine som spilte fotball. Snakket ganske mye dritt om for at jeg ikke kom på trening og sånn, fordi at de var veldig tarsle at jeg ikke kom på trening fordi at jeg vondt i hæla og hadde en skade i knær som et jumper's knee. Og da prøvde jeg i en måneds tid egentlig å komme på trening, hvor jeg da ga veldig mye, fordi at da brukte jeg på all energien min på rett og slett å ha vondt i hælene og i føtteren av å springe, og det synes jeg var forferdelig vondt, og det var egentlig nesten tortur på en måte, bare en litt mild måte. Rett og slett, så det var ganske vondt, og til slutt så orket jeg ikke mer, så derfor sluttet jeg. Men ellers så sykler jeg. Det synes jeg er ganske artig. Even Simenstad Fotland spør, har du en fast dag der du legger ut bedballs? Og nei, det har jeg dessverre ikke. Jeg har rekordet noen ganger med Kind Place, og jeg har rekordet noen ganger alene. Men det kommer bedballs også, det gjør det. Det kan komme kanskje en gang hver andre uke, hver uke. Det spørs veldig an på hva som skjer egentlig i uka, og hva jeg har tid til. Men det kommer. Herremann Norsk Gaming spør, hvilket recorder-program anbefaler du på Android? Nå har ikke jeg Android, jeg har noe Apple. Det er det som jeg da... Nå beklager jeg hvis det kommer også vind her, det er ikke meningen. Men... jeg har egentlig ingen anelse på hva slags recording-program jeg skal bruke på Android, siden jeg har Apple, og jeg har egentlig aldri hatt interesse for å recorde noen mobilspill, så jeg må bare beklage for det. Riffycake spør, eller har spørsmål her nå, hvor høyt sikter du til 1000, 10.000, 50.000 eller 100.000? Nå tenker jeg kanskje med en abonnent da, og jeg sikter egentlig... Har jeg noen 10.000, så er jeg egentlig done. Da er det egentlig alt som er ekstra, bare bonus, det må jeg si. Ja, jeg sikter egentlig ikke til 10.000, jeg gjør ikke det, men hvis en dag jeg når 10.000, så føler jeg meg liksom, da er det greit. Da håper jeg har fått en underholdning, eller hva den skal kalle, men jeg håper at du kan forstå meg, rett og slett. Veldig vanskelig å forklare. Hvilket tastatur, og hvor får man kjøpt det? Jeg har et Logitech G505, tror jeg noe sånt. G510, eller noe sånt. G510, tror jeg. Ja, det er vel det jeg har. Ser jeg at... det er litt kult. Nå kommer jeg sporet litt av tema her, men det er ikke ofte jeg ser det, for jeg har utsikt over hele byen, over hele Trondheim nesten. Eller ikke over hele Trondheim da, men jeg har utsikt over hele Tempe her. Og så er jeg nesten nedover mot byen. Og der så ser jeg ganske godt kjære. Så der er det ganske godt utsikt over på
sykehuset, og der har de landingsprosessen til helikopteret. Så nå ferder du et helikopter, jeg vet ikke om noe kan skje det. Har sett, men det ikke den resultatet der, så... Veldig komisk om det har skjedd på en sånn måte, det har vært ganske artig. Spørsmål 3. Har du kjæreste? Og nei, jeg har ikke kjæreste, og jeg stresser ikke heller med å få en kjæreste. Skjer det, så skjer det. Og det handler egentlig for meg om å bli litt fornøyd over, eller ikke fornøyd, men å bli glad i den personen da. Og det kan ta tid. Jeg vet ikke hvor lang tid det kommer til å ta, men det er ingenting som stresser. Det er ikke noe hast eller møst for å få tak i det. P.S. Stor fan, elsker arbeidet ditt, stå på, elsker deg, no homo, og tusen hjertelig takk. Haslerud, ja, Haslerud spør, hva slags rank du i CSGO, og timer? Jeg kan starte først med timene mine. Jeg har rundt 445 timer nå i CSGO, og jeg i rank Legendary Eagle Master. Marius Arnold spør, kan du spille noen andre spiller Minecraft? Ja, det kan jeg, Marius. Jeg har spilt noen andre spill på kanalen før, hvis du klarer dem, for eksempel Stranded Deep. Det er en serie jeg har på kanalen nå, men det kommer andre ting også. Så glemmer jeg det, så må du huske å kommentere det i videoene, så det var litt enkelt for meg å huske på det. Predevelop spør, kan du spille Direwolf? Vetle again. Jeg vet ikke hva Direwolf er. Men det er noe jeg kan sjekke ut, hvis det er et annet spill i Minecraft. Så kan jeg kanskje prøve det. Jeg er litt usikker på hva det er, jeg har egentlig ingen anelse. Men vi får se, jeg skal sjekke det ut. Emilsen, randoms klipp fra spill, spør, hva spiller du fotball? Hvis du gjør, hvilket lag spiller du på? Nei, dessverre så spiller jeg fotball. Jeg har svart hvorfor noen spørsmål tidligere her nå. Og hvis du gjør hvilket lag spiller du på, det vil jeg dessverre ikke si. For da kan det være litt sånn stalkish, at du kan stalke meg, og det synes jeg er så veldig kult at noen stalker meg. Det er litt sånn uggen følelse. Kind Place spør, hva har ditt kjennskap til meg betydd for deg? Og det er typisk da, altså, du kommer alltid sånne kloke ord virker så ekstremt smart, rett og slett. Det er sånn typisk det, kommer så masse sånn poetiske ting. For meg så er du egentlig nå sier jeg egentlig ganske dypt her, ganske fra hjertet, så er du egentlig en veldig god kompis. Det er litt mer som en bror for meg, bare at vi har liksom ikke på en måte møttes. Selvfølgelig så er kanskje ikke du veldig sikker på, eller enig med det her, men jeg skjønner meg ganske igjen egentlig i det. På en måte, vi har ganske mye av det samme, vi gjør på en måte veldig mye det samme som til felles, på en måte. Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det egentlig, men når vi snakker sammen så er det temaet som vi tar opp, det er vi ganske like, vi er ganske fokusert her på, snakker ganske mye om det, for eksempel damer da. Så er du selvfølgelig, jeg er ganske glad i å snakke om damer, så det er ikke flø over det. Det er ikke jeg ganske glad i å snakke om jenter og sånn, det går helt fint. Og nei, det er egentlig supert altså, jeg synes det er utrolig kjekt og utrolig hyggelig at du tar deg til å bry deg om meg, og du sender jo litt ting og sånn, og nei, vi har det egentlig ganske hørt det samme, tror jeg. Det tror jeg virkelig. Det synes jeg er egentlig ganske kult. Så det er på en måte en liten bror for meg. Det synes jeg egentlig ganske artig. Og da blir selvfølgelig du en litt storbror, siden du er noen, jeg tror, to år eldre, tror jeg kanskje. To år eldre, rundt der. Så that's right, homie. Da er svarene gitt ut til dere, og egentlig så er vi her nå ferdig. Du må huske å følge meg på Facebook, du må huske å delta i giveawayen, du må klikke en tommel opp, du får ikke dra fra videoen her en gang før du tar en tommel opp, det har vært supergult som du kunne gjort. Du får kommentere,
du får abonner, det helt kan du så gjøre det. Så snakkes vi i morgen med en splitter ny video. Det mer Nordic Serveren som står på menyen. Og i morgen så litt spesiell episode, siden at jeg har begynt med å lage farm, og jeg har lagt brygga. Så det kommer til en veldig spennende episode i morgen. Mitt navn Norvin. Adios.